seats for landing. Welcome to Oslo Airport. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Before leaving, please check around your seat area to make sure you have all your personal belongings with you, and do be careful while stepping in the overhead locker, as lanterns may have moved during the flight. That smoking is not permitted until you have exited the terminal, and all electronic equipment must remain switched off until the passenger doors are open. On behalf of Novair and Titan Airways, Captain Haddo and his crew would like to say thank you. It's been a pleasure having you on board. We have enjoyed looking after you, and we look forward to seeing you again soon. Thank you and goodbye. Mine damer og herrer, alle barn, da kan vi ønske dere velkommen til Oslo Lufthavn. Av hensyn til deres egen sikkerhet og bekvemmelighet, så ber vi dere bli sittende med setebeltet fastspent inntil flyet er parkert og beltesymbolet er slukket. Nødutgangen mitt navn skal holdes fri for håndbagasje, og så må dere være forsiktige når dere åpner hotellet, slik at innholdet ikke faller ut, og skader deg eller noen av de som sitter rundt det. Vi minner om at røyking ikke er tillatt før dere har kommet ut av terminalbygget, og elektronisk utstyr skal holdes avslått inntil flydørene er åpne. Da gjenstår det bare for kaptein Haddo med besetning, og takk for oss. Det har vært hyggelig å ha deg ombord, og vi håper på et snarlig gjensyn. Takk for denne gang, og riktig god sommer.
talk to us.